Hei, jeg Hans og jobber I innkjøpsavdelingen I Coast Seafood. Vi har hatt et langt og godt samarbeid med N-136. De servicestilte, og de fleksible, og vi deler verdier I form av at vi ønsker at kunder og leverandører alltid skal være fornøyd. Vi ser frem til et videre godt samarbeid.